ca. 100 meter. 50 meter. Kom i gang. Kvalifisering nummer 2, Jarlsberg Grand Prix. Samtidig ved 65, 2-1-1, YM og E holder enkelt T3. Dutchess Sun forsøker seg der ute. 2 Haikai er på vei ned i lederygg. 6 Elise Winus er godtgående nå etter en litt rolig start. På vei opp i annen utvendig, tredje utvendig, 5 Papina. Tredje innvendig, 4 Wynonna. Fjerde utvendig, 7 Lexi BR, 8 Bunny sitter sist, 5 utvendig. Gå rolig. 1-1 YM og E får i hvert fall dempe nå til 500 meter. Dit kommer Vida Ho på 0-8-1. Det er ikke veldig rolig, men nå går det langt roligere. Tredje Dutchess Sun rolig til første janspor. Der kommer 8 Bunny. 8 Bunny kommer fort. 8 Bunny skyller rundt konkurrentene. Tredje Dutchess Sun tar hun imot 8 Bunny. 8 Bunny kommer i så stor fart. 3 Dutchess Sun var hun ikke helt med på dette. Her kommer 8 Bunny opp på siden av 1-1 YMOE. Solberg med et sjokkstøt bak 8 Bunny. 3 Dutchess Sun taper nå en par tre lengder. Fremst til 1000 meter 1 YMOE. 8 Bunny på utsiden. Har gått voldsomt nå for Bunny. 1000 meter på 1.09,6. Det er en helt vanvittig åpnings 1000 meter for disse 4 år gamle hoppene. Det er litt Hillary BR-fart. Dette er NYMOE. 8 Bunny. Hun har fortsatt 350 meter igjen til mål. Det er 10 meter tilbake til 2 Haikai. 3 Dutchess Sun gir seg. 6 LX Venus forsøker, men de har så langt frem. 1 NYMOE. Nummer 8 Bunny har vært strålende, men hun er sliten nå. Det er også 1 NYMOE, men det er 1 NYMOE som har en lengde tilbake til 8 Bunny. 1 NYMOE, 8 Bunny, 1 NYMOE, Vidar Hop, Jens Christian Brenne til topps, 8 Bunny, fantastisk som toer, tredje, nummer 6 LX Venus, så 7 Lexi Bjerg.